Høytider er opprinnelig et religiøst ritual, på tross av sine ulike betegnelser. I tillegg så er det kjennetegn som skiller enhver trossamfunn og sine følgere fra de andre. Det er mange beviser i islam som sier at muslimske høytider er begrenset til bare to i året, og det er aid al-fatah og al-adha, i tillegg til en ukjentlig høytid som er fredagen. Profeten fred være med ham sa, hver folk har sin egen høytid. Og denne her er vår høytid. I Sahih al-Bukhari hadith nummer 3931 sier høytider utenom disse, som jul, nyttår osv., er for folket av skriften Ahlul Kitab, Og det er ikke tilgitt for muslimer å anerkjenne festet, gratulere på, eller delta i disse høytidene. Det inngår i det også å gi eller selge ting relatert til disse høytidene. Som pynte, lys, trær, mat og drikke, osv. Det er forbudt for to grunner. Det første er for å gjøre det er en slags imitering av de vantro, og anerkjenning av deres vantro koffer. Og i islam så er det forbudt å imitere de vantro i forhold til ting som skiller dem. Det andre er fordi disse høytidene betraktes som innovasjon i religion til Allah subhanahu alah. Ibn al-Qaim qayyim 'Måtte Allah være barmhjertig' overhånd sa, 'Gratulering på hendelser som er spesielt relatert til vantro, er forbudt.' Ifølge enighet blant lærde.' Dette inngår for eksempel å gratulere de vantro på sine høytider, som å si, ha en god, velsignet høytid, kos deg med høytiden, eller lignende. Uansett om den som gjør det, slipper å falle innenfor vantro, så vil det fortsatt være forbudt. Ahkam el jimma 1.441 Og det betyr ikke å være utrett mot de vantro, eller å krenke dem. Fordi å nekte deltakelse er ikke en krenkelse, i motsetning så betyr det at muslimer skiller seg fra de andre og har egen tro og rytter. Derfor er det tilgitt å ta imot gaver fra dem, og det regnes ikke som deltakelse eller ankjennelse, fordi man gjør det for å rettferdighet, sin skyld og for å gi et godt inntrykk om islam, å kalle til den. Dette er riktig så lenge gaven omfatter ikke noen ofring, for denne anledningen. Sijhul Islam ibn Taymiya, måtte Allah være barmhjertig over ham, sa. Når det gjelder å ta imot gaver fra dem, vantro på deres høytider, så har vi referert ovenfor at Ali bin Abu Talib, Måtte Allah være fornøyd med ham, fikk en gave på Noruz andelingen, og han tok den imot. Abu Barza rapporterte også at han hadde noen naboer som var magier, folk som tilber ild, og som pleide å bringe ham gaver på Noruz- og mihrajan-dager, og han pleide å, da å si til familien sin alt som er frukt, så spis det, og alt som er utenom, så nekt det.